vuggesang. Vugg meg i angstens århundrede. Vugg meg i sjelenes natt. Inn i den sene søvnen, hvor mørket har veket, forlatt. Alle gjenferd av bitter sorg, som jaget meg gjennom huset, og ropte sin døvhet og blindhet ut på gater og torg. Vugg meg, å Gud, med din varlige hånd, til angstens skranker faller, og jeg blir en nyfødt i din ånd. Gunvor Hofmo var et vitne fra andre verdenskrig, og i motsetning til de fleste andre lyrikere som skrev på den tiden, som Nordahl Grieg og Inger Hagerup og Arnulf Øverland, som skrev kamplyrikk, så er Gunvor Hofmo en poet som er i en sorg over krigen og det som skjedde henne da. Og det er jo, som alle vet, at hun hadde en veldig god venninne, en kjærest som het Ruth Meier. Og denne opplevelsen at hun ble arrestert i november 1942 og ble fraktet med Donau herfra, det satte varige spor i Gunvor Hofmo. Diktet er fra sent i livet hennes, og viser i alle fall at sorgen varte hele livet for Gunvor Hofmo. Og i 1946, når hun debuterer med en bok som heter «Jeg vil hjem til menneskene», sier jo det ganske mye at hun ikke er hos menneskene, men hun vil til menneskene, til et fellesskap. Men hun er skilt fra det. Så hun sier at hun lever i en type grenseland i diktene sine. Men denne historiske bevisstheten, den er altså helt parallell hele veien med det hun skriver. Og det er bemerkelsesverdig.